Nå har vi altså akkurat snakket om at konfirmanttallene i landet er synkende. Og sånn sett så kan man jo tenke at kanskje Ola og Kari Nordmann nå er helt sekularisert. Eller er vi egentlig det? Med oss her i studio har vi nå Ann-Jeanette Ekberg og Stian Kilde Aarebrot fra stiftelsen Areopagos. Velkommen til oss. Takk. Tusen takk. Og dere må aller først fortelle oss, hva er egentlig Areopagos? Vi er en misjonsorganisasjon som holder på med dialog og trospraksis. Og navnet vårt er jo helt tilbake fra Apostlenes gjerninger 17, der Paulus møter datidens filosofer og annerledes religiøse på en høyde, livssynstorg, og så forteller han om Gud og ikke minst anerkjenner også de andres lengsel og religiøsitet. Da. Så det er jo mye det handler om, å møte folk der de er, på deres vandringer, hvor nå enn de er i livet. Da. Skape møteplasser der vi, sånne samtaler kan finne sted. Mm. Og da er det trospraksis og dialog som er overskriften over det hele. Ja, det er jo det. Ja, vi har jo organisert oss på den måten også, som stiftelse og organisasjon, at vi jobber enten i feltet trospraksis eller i feltet dialog. Mm. Men for henger det ikke liksom, uløselig sammen egentlig, disse to? Jo, jeg tror det. Det er ikke alltid litt lett å se, men jeg tenker liksom på det bildet av et tre med dype, dype røtter. Der er liksom trospraksisen og den kristne fordypningen. Og jo dypere røtter du har, jo lenger kan du også grenene strekke seg ut til andre uten å velte, da. Så det handler om, skal man være i en god dialog, så må man ha dype røtter. Derfor henger det sammen. Og så et spørsmål om dialog. Carl Ludvig Reichelt. Jeg leste jo meg litt opp, og så det handler vel også for hans del litt om respekt for andre og annerledes troende, og det å søke dialog fremfor å skulle belære. Mm. Ja, til grunn her ligger jo en dyp kristen overbevisning om at vi er alle skapt i Guds bilde, og det er vi også om vi så skulle befinne oss utenfor kirken, ikke sant? Mm. Så Reichelt snakket jo ofte om dette, om at det finnes spor av Gud i buddhistiske religioner og så videre. Og det tar jo vi tilbake til en norsk kontekst, da, til dette livssynstorget, vårt Aten, vår Areopagos høyde, så å si, her i Norge, og leter etter disse sporene av Gud, og anerkjenner disse sporene av Gud, som vi finner midt iblant oss, og i andre religioner, og andre ikke-konfesjonelle religioner også. Mm. Og nå er dere to aktuelle med en ny podcast, med det originale navnet OG, rett og slett bare disse to bokstavene, O og G. Og før vi går videre, hør på dette. Tilber og ærer. Askese og aktivisme. Kontemplasjon og aksjon. Kontemplasjon og aksjon. Bønn og arbeid. Bønn og arbeid. I actually have a whole book called Yes and. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus. Ja, nå hørte vi jo litt her, men hva handler denne podcasten om, Stian? Den tar jo utgangspunkt i dette at alt henger sammen med alt. En helhetlig spiritualitet, om du vil. At, som vi var inne på, trospraksis og dialog henger sammen. Gud og menneske, himmel og jord. Dette er til syvende og sist det store kirkeprosjektet vårt, er jo at himmel og jord skal bli ett. Så det er egentlig det. Så svært er det handler om. Ja. Og da var egentlig neste spørsmål, da røpe litt, altså nå i neste episode da, eller den som allerede har vært. Hva er tematikken? Ja, i denne episoden som kom ut for en uke siden omtrent, den handler om liturgi. Om det er mulig å forstå kristen tro gjennom liturgi. Mm. Altså, ikke bare som går til Bibelen eller kirkehistorien, eller altså, de der mer sånne, faktabaserte tingene vi kan gå til, men heller gå til liksom, selve Guds opplevelsen eller Guds kommunikasjon i gudstjenesten. Er det kanskje en mer interessant eller mer effektiv, om du vil, måte å møte kristentro og hva det handler om? Mm. Da er jeg litt nysgjerrig. Sannhet og skjønnhet
gjorde meg litt nysgjerrig. Vi inn på noe av det sporet? Ja, jeg tror det. At, altså, sannhet og skjønnhet, der har vi også et sånt og... altså, det, hvordan det henger sammen, da. Sannheten er jo grei, ikke sant, på en måte, å forstå, men sammenhengen med skjønnhet, hva... ja, og noe av det som forklarer det til en enkelt rønder. Noe av det som er veldig spennende med liturgi, er at den bruker ofte et litt sånn poetisk språk. Altså, det er ikke alltid like presist formulert som i en sånn akademisk avhandling, men poesien har jo en sånn egen evne til å åpne noen rom som, eller den har noen nøkler som åpner dører inn til rom som ikke på en måte det presise språket alltid klarer å hjelpe oss med å åpne oss for, da. Og det er liksom skjønnheten, sånn jeg tenker det. Det er liksom det skjønne, det vakre, enten det er i et kirkebygg eller det er ute i naturen. Det, noen ganger så åpner det noen rom i oss som vi kan få lov å fylle med ting, da. Ritualer har vi jo uansett. Altså, det snakker vi jo om, og vår gjest i den podden, Stig Frøysov, professor på TF, snakker jo om nettopp dette også, at ritualer har alle mennesker. Altså, det bygger vi oss opp. Om det så er liksom, på fotballbanen, eller om det er inne i kirkerommet, så skaper vi oss. Det er dypt menneskelig å skape oss ritualer. Og i kristen sammenheng, så... gjør vi det til liturgi, ikke sant? Vi fyller det med en annen metafysikk også. Men ritualer som sådan kan jo la seg forklare rent antropologisk. Det er noe mennesker gjør, helt enkelt. Og da er det en liksom spesiell måte å kunne forstå hele tilværelsen, kanskje. Fordi det har vi også alltid gjort som kirke. Vi har skapt oss liturgier. Men da disse rommene vi fyller, nå har vi vært innom det litt før i programmet, men dere må da få svare på hvor sekulære opplever dere at vi i Norge er i 2023? Åh, det er vanskelig å svare kort på, da. Dere jobber jo med dette. Ja, og Anne-Jeanette var jo litt inne på det, at vi, altså, vi på mange måter er jo, mennesket er kanskje grunnleggende religiøst. Altså, det betyr ikke nødvendigvis at man har en Guds tro, men at vi alltid liksom leter etter eller søker etter en større sammenheng. Enten det er liksom enhet med naturen, eller et fellesskap man søker, eller det er Gud, da, så tenker jeg at det er noe vi har til felles, uansett hva slags tro vi har. Ja, og det finnes jo forskning på området også, både fra antropologer, men også religionsviter og sånn, som ofte snakker om det ikke så sekulære Skandinavia. Altså, vi har en idé... For at spørsmålet ditt ville på premissen om at vi er enige om hva det innebærer å for eksempel være religiøs, da. Så da er du sekulær utifra en faktisk definisjon om hva religiøs skulle være, men hva om ikke vi er enige om hva det innebærer heller? Så om majoriteten av Norges befolkning for eksempel ønsker at deres barn skal døpes innen kristne kirke, ja, men er det sekulært eller er det religiøst, da? Altså, så er det... Eller er det den personlige troen? Altså, så her er det jo veldig mange ulike nivåer, da. Så da må vi jo være enige om på en måte, premisset for spørsmålet. Så derfor har en del historikere og religionsvitere sier jo i dag at vi er ikke så sekulære her i Nord. Vi har en eller annen idé om oss selv som sekulære, men vi fortsetter å søke disse kristne ritualene, disse liturgiene som rammer som livstolkning for våre liv. Du, vi trenger egentlig mer tid til dette, Rune. Men, det er helt riktig. Vi inviterer dere tilbake på et senere tidspunkt. Men, vi har jo en time på podcast, da. Ja. Podcasten, bare avslutningsvis? Ja, det, man må vel, altså, hvis man går inn på de vanlige stedene man lytter på podcast og søker på og, så skal du finne fram. Ja. Ja. Og så må alle gjerne skrive til oss på og@areopagos.no om man har tips eller spørsmål til hva de ønsker at vi skal gjøre. Supert. Tusen takk for at dere tok turen. Takk.